Da skal vi modellere en mutter. Så skal vi prøve oss på det. Vi trenger den til sammenstillingen. Vi går på isopart. Så går vi på, lager vi først referanseplan. Extrude. Ja, her kan en velge, vi kan bare velge sideplanet. Så går en opp på heisen som står rektangel, så går en ned på Polygon by Center. Og så ser en at den står på sekskant. Og så lager vi oss en sekskant sak der. Må vi leie inn nøkkelvidden. Jeg kan først ta og connecte den, skal vi se. Sånn at vi har låsa den. Vi kan få den litt nærmere. Da tar vi å lage nøkkelvidd på den. Den skal jo være på en M12 mutter, så er den 17. Millimeter. Kjøre close sketch. Ja, hvor høy er en sånn der da? Jeg har ikke 18 med meg, hvis vi sier noe 12 mm. Bestemmer oss, kan vi plassere den. Finish. Så ut som den var litt tjukk, men kan sikkert endre den til teamet. Ser det litt bedre ut. Godt ta og lage hål igjen. Kjør inn i hål options. Kjør på 3D. Så kan vi ha den på M12. To hole extent. Og der er true next eller true all kan han godt stå på. Så ok. Kjører man inn i for SIO. Skyter blink i midten. Escape. Return. Får man gjennom finish. Og så ser man at det er gjeng inni der. Ok. Da får vi ta og lagre den. Ja, kjører den på tårn. Og kaller det for M12 meter. Det er jo mulig å få hyllevare for dette, som jeg finner da i library, men nå har jeg ikke det, så det er enklere å bare få den manuelt. Vi ser, hvis vi nå går på Sketch, så legger jeg inn en sirkel. Eller ha en sirkel i midten. Vi må finne ut hvor henne vi skal leie den der. Jeg har lyst til å vite avstanden på kanten ut. Sånn at vi hukser. Kjem opp 1,2, jeg er litt usikker på om det har vært rett, men vi får nå også der, så ser vi om det er. Da tar jeg kontroll i.
snu han litt figuren, så får han mot meg. Nå skal jeg legge de kantene på siden av, og da går jeg på den som heter Revolver Cut. Jeg velger den, og så velger vi planet som man, altså frontplanet. Zoomer jeg inn. Der er det vel, jeg vil tro der er den som jeg lagde nå. Så jeg kan i utgangspunktet, hvis jeg legger meg på der, og så på den, prøver da. Så skal det være en angle between her. Den skal være 30. Ja, jeg prøver å se hva som skjer, så close med den. Ja, jeg fikk feil melding for at vi må kjøre Axis of Revolution på senterlinjen. Kjør med close sketch. Og så skal vi leie den ut. Du ser der inn, da fjerner du hele mutteren, mens der fjerner vi den kanten. Så skal vi spinne den 360 grader. Finish. Den så nå ut til å vette så bra som en kunde får han. Men da tar jeg og legger en sånn sketch på andre siden, for det så ut til å fungere. Gå på sketch. Veler den. Og... Vi ser. Hvis det ikke det var her han lå nå. Close. Finish. Control E. Da får vi gjøre det samme her. Vi skal ha en revolver cut. Og da var frontplanet. Men nå er det andre siden som skal takes. Vi legger oss, da finner vi den der også, vi legger oss her oppe, og så legger vi oss ned på den. Escape. Ta med angle between. Nå skal vi ha 30. Og du har close sketch. Gløy med den igjen. Axis. Sketch. Vi skal ha den ut sånn. Og 360 grader finish. Lagret. Sånn. Da har vi laget en M12 mutter. Da må vi leie inn litt grann properties. Material. Og da er vi nede på stainless steel. Så det var en rostfri mytte som kunne ha brukt det, men her har du M12 mytter. Apply. Ta med properties hver gang til. File properties. Mytter. Sånn, da kan vi bruke den der senere til sammenstilling.